Hi, good. Første video angående N-temaet og det gjelder tallmengder. Og jeg tar utgangspunkt i en presentasjon av Universitetet i Agder. Så takk for dere, fordi den er veldig fin. Så først, en mengde som dere må kunne, det er mengde naturlige tall, og det er alle hele positive tall. Hvis mengde skrives n for naturlige tall, da blir det kun alle positive hele tall, og ikke null. Ok, så 1, 2, 3, 4 og så oppover. Hvis vi kaller mengde naturlige tall n 0, da det er alle hele positive tall pluss 0. Så fra 0, 1, 2, 3 og oppover. Og så vi kan representere dette med en tallinje. Så fra og med 1 og oppover er det naturlige tallmengde n. Og hvis vi har med 0, så da er det mengde naturlige tall 0. Ok? Den andre mengde heter hele tall, og det er mengde sett. Så det er alle hele tall, de som er positive og negative, og null. Og da vi kan representere det på en tallinje, fra negative verdier til positive verdier, med bare hele tall, som er positive eller negative, og null. Og praktiske eksempler av slike verdier er temperatur, verdi til temperatur. Eller hvor mye vi har på konto. Tredje mengde kalles for rasjonale tall. Og rasjonale tall, det er alle tall som kan skrives som en brøk, der brøk består av telleren og nevneren, og disse to er hele tall. Ok, så det er alle brøk med hele tall i telleren og nevneren, og alle tall som kan skrives også som en brøk, som for eksempel alle hele tall kan skrives som en brøk. 2 delt på 1, eller 4 delt på 2, og så videre. Desimal tall også, 2,5, kan skrives som en brøk også. Ikke sant? Så det er alle tall som kan skrives som en brøk, som en vanlig brøk, kalles for rasjonale tall. Og mengde representeres med bokstav Q. Så det er alle rasjonale tall, alle tall som kan skrives som en brøk. Tallene som ikke kan skrives som en brøk, kalles irrasjonale tall. Ok? Og da har vi ikke en mengde, en symbol for en mengde for dem. Vi har for eksempel tall som kvadratrot av 2, kvadratrot av 3, pi, et tallet som er ca. 2,7, men disse kan ikke skrives som en vanlig brøk. Derfor kalles de for irrasjonale tall. Og så vi har alle reelle tall, det vil si alle tall, og vi bruker symbol R for den mengde alle reelle tall. Ok?
Å allerede letal, det allerasjonal letal, pluss alle irrasjonale tall. Ok? Og alle rasjonale tall i alle irrasjonale tall, det finnes alle hele tall og alle naturlige tall. Så vi kunne skrive at alle naturlige tall tilhører alle hele tall som tilhører irrasjonale tall. Ok? Og reelle tall, det samme mengde som irrasjonale tall, rasjonale tall pluss irrasjonale tall. Da ser det. Vi har naturlige tall, som en del av alle hele tall, som en del av rasjonale tall, og rasjonale tall pluss irrasjonale tall utgjør alle reelle tall. Ok? Det vi skulle se nå, det hvordan vi skriver intervaller. Og da for eksempel, hvis jeg tar intervall fra 0 til 2, jeg kan skrive den på forskjellige måter. Og da vi må kunne beskrive forskjell med disse. Den første, det alle tall fra 0 til 2, ikke sant? Med 0 og 2, så det vil si fra og med 0 til og med 2. Her, intervallet åpen i 2, det vil si at 2 ikke med. Men det fra og med 0 til 2, og ikke 2. I den tredje intervall, det åpent i 0, det vil si det alle tall fra 0, men ikke 0, til og med 2. Og den andre åpent i både 0 og 2. Det vil si det alle verdiene fra 0, men ikke 0, til 2, men ikke 2. Ok? Men vi kan også skrive dette på denne måten. Så det alle verdier som større eller lik 0, og som mindre eller lik 2. Denne, det alle verdiene som større eller lik 0, og mindre enn 2. Dette intervallet, det alle verdiene som større enn 0, og mindre eller lik 2. Og den siste, det alle verdiene som større enn 0, og mindre enn 2. Så det veldig viktig at dere kan veksle fra å skrive intervaller på disse to måter. En annen ting, vi kan også gi intervaller som en liste, for eksempel. Hvis jeg vil bare si alle partall fra 0 til 10. Ok? Jeg skulle skrive 2, 4, 6, 8, 10. Og dette, når vi skriver på denne måten, det listeform. Fordi vi skriver en mengde tall som en liste som tall etter hverandre. Så dere må også kunne om listeform.
For example, alle hele tall. Fra og med én til og med fem. Vi kunne skrive på denne måten som listeform. Én, to, tre, fire. Ok. Takk for meg.